Familieoppskrifter. Å, hei sann! Hva? Å, fortell meg alt sammen. Nei. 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 Ja! Ok, kanskje. Hva skal jeg gjøre? Jeg har ingenting! Gulja, jeg setter pris på at du lar meg bruke din skrem-bær-bø-fjernoppskrift, men jeg klarer aldri å huske den utenat før timen. Hei, jenter! Skara, hvordan var telepatileieren? Jeg får ikke sagt det med ord. Jeg tenker på tall mellom 6, 29. Skremmende kult. Scara Screams er telepatisk. Ja. Jeg kan gi henne Gulias oppskriftskort, og så kan hun lese dem for meg fra et annet rom. Scara er en utrolig jente, men det er vanskelig for henne å fokusere når hun hører alle andre stanker. Det eneste hun må gjøre er å lese fra kortene. Hva kan vel gå galt? I dag skal jeg lage min verdensberømte skrembær bøfjern. Ok, Scara, bare les opp ingrediensene til meg. Ok, 4 kopper med helmelk. Og vi blander i 4 kopper med helmelk. En enkel kartong med ferske organiske skrembær. Den jenta var så heit at jeg ville trengt 5 liter med flytende nitrogen for å kjøle henne ned. 5 liter med flytende nitrogen? 5 liter med flytende nitrogen. Nummer 24 bør passe seg i kveld. 24 kopper med mel, 11 armbånd og en smart telefon. Nå setter jeg bare denne i ovnen, og så kan vi smake om noen få minutter. Nå venter jeg bare på min 6 pluss. Alle sammen ut! Den kommer til! Jeg tenker at du er ulykkelig. Ja, det krever ikke en tankeleser.